Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ja, vi er lag. Det skal nok gå. Til slutt. Last utfordring. Vi velder i vann, men... Kjell meg ikke tror det kommer noe militære. Runa er turens mor. Hun passer på at alle er med. At vi alle er her, til og med. Her nå, hos 30 sekunder inn i kampen, så er vi 9 personer. Men det kan hende at det blir litt svinn utover dagen. Foran Runa! Så har vi Jakob. Han er litt sånn i sin egen verden. Han er veldig interessert i å se på spor og på trær og sånt som faller rundt. Foran der igjen har vi ikke fyr. Han. Hans store mål er å vinne mot både de andre lagene og militæret. Han vil ikke bli funnet. Der så har vi Nils. Han er litt i samme båt som Jakob. Sitter på ekstremt mye kunnskap. Og var helt rå i padlekonkurransen. Sammen med Nora og Jakob. Men han holder liksom teamet vårt litt sammen akkurat nå. Et lim. Og i front så har vi Simen og Nora og Martin. De driver med kompass. De skal finne kursen. Så vi ser om vi finner oss. Og så er det mye rett før. Drikk! Han er med på turen for å knerte militæret når vi finner dem. Han har kreftene. Han har musklene. Og han går ganske hardt på der, frem i led. I can play the beginning of that on the piano. Hvis vi blir stående uten mat, så er det han vi må gi mat til først, fordi han tar fiendene. Det er hans hovedoppgave. Bra med synging! Kanskje militæret vil komme på konsert? Det er ikke godt, da. Sola er på vei ned. Det er snø. Det er skog. Det er fuglelyder her i Pasvik. Lag 1 samler seg sammen. Prøver å finne ut hvor er punkt 01. Jeg vet da faen, jeg kan ikke en dritt om orientering da, så jeg bare følger på igjen, og går til en topp.
problem med meg jo ja, til starten sier jeg, ja, ja, vi tar det som en tur, og vi prøver å gjøre det beste vi kan. Men fy faen, jeg har lyst til å vinne. Og jeg bare kjenner det ulmer oppover hele kroppen. Jeg varm på hendene, jeg varm på tærne. Jeg egentlig fryspinne. Så nå har jeg lyst til å knuse lag 2 og 3. Men jeg kan ikke legge det som det presset over på gjengen jeg har med, for da blir det sånn da er det lett for å bli dårlig stemning. Det gidder ikke. Det holder jeg inn i meg. Og Simon, han har tatt sin egen pause. Litt sånn som Lars Monsen, egentlig. Han tar kommandoen. Han sier ikke så mye. Og nå må han til og med ha egen pause unna resten av teamet. Det betyr at nå har han mindsetet sitt da, på at dagen vi skal stå på toppen av pallen. Og Jakob. Han med han nå. Are you okay, Jakob? Yes. Han har med seg øks, alltid beredt. Hvis en av oss skulle skade oss, så det han rett i gang med bålfyrene. Han samler pikkene kvitter på veien. Vi er halvveis. Good job! Yeah. Extra safe for the campfire. Yes, yeah. Exactly. We make a big fire. Sending some smoke signals to the other groups. Ja, så sånn, det er status. Klokken 12.04. Ja, da kører vi. Et løfte, 2020. En bever. Timon, the beaver. Er det en bever? Ja. What do you call him, Nils? Jeg kaller han bevertje. Ja. Det betyr som små bever på neden. Ja. Vet du hva? Her lærer vi å overleve. Vi lærer å hvordan man skal bære seg, gå bare på tur. Vi lærer kompass. Vi lærer til og med nederlandsk. Simon, han tysk. Kefir kan noen språk. Runa kan spansk. Så her vi... Og Jakob tysk. Så her har vi... Og Nora svensk. Dette så internasjonalt som det kan bli, det. Jeg skjønner jo at, at forsvaret har lyst til å ta oss, for å si det sånn. Hva er det? Se på deg. Ja, jeg må se på deg. Hva skal du med deg? Jeg må se... Bygge merking her. Hæ? Bygge merking her. Hva er vi i lag igjen? Ser du antenna? Mot veien. Vi var helt sikre på at de kødda, vi. Det er bare det her, de bare sagt at vi skal gå fort. Hope they just want to make us nervous. Det er så nedtur, det. Det er så nedtur. Åh, jeg er så fint. Så er det så videre å grine. Mitt at, ja, jeg tror ikke de kommer av ditt med datten. Takk. Faen! Her, åh, det er så nedtur. Her skal stemningen ha stopp hele tiden. Jeg sa at jeg skulle legge meg flat, så nå gjør jeg det. Faen! Nå jeg så sint! Helvete! Jeg skulle... Åh! Unnskyld! Nei. Ny taktikk! Finne punkt 3. Komme først frem. Satt på at militæret tar de andre. Ferdig med saken. Så nå må vi bare trasse på som vi andre har gjort. Jeg har så dårlig samvittighet nå. Se hvordan Jakob smiler. Han er bare helt sånn. Hva er det? Hvorfor har vi hørt på rive? Så akkurat nå så merker jeg at ting bare droppet 10.000 hakk. Jeg trodde seriøst ikke på det, men ja, ja. Nora mener jo at de ville funnet oss uansett. Og min pære sa jo at de så spora. Så det er jo det jeg
for mitt lag må satse på at de går etter sporet til de andre lagene også. Men for alt vi vet, så kan vi jo være fremme allerede. Og da vi kjørt. Så nå gråter jeg egentlig innvendig. Det litt flaut egentlig. Så takk. Takk til Jan Vidar og Jens Christian som pranket meg helt bort I ja, skauen, måtte jeg på å si. Sånn. Nå jeg så følelsesmessig ut av det, hadde jeg orket ikke å prate med deg om. Status nå, jeg tror jeg skylder laget litt en kjærlighetserklæring, så hva sa de for noe til dere når jeg bare ligger og tenker på denne her. Dette kjipt, Martin, men laget har gjort en veldig bra innsats, så det har vært et dream team uten like. Minus det at vi bommet litt på kompasskurs, og vi ble tatt av militær, men vi har hatt noe gøy på tur da. Eller hva, Runa? Ja, faen, det jo helt enskilt. Har vi hatt noe gøy på tur? Vi har hatt veldig gøy. Faen, altså, jeg tråkket rett I en sånn jævla bekk. Det blir jo lett etter en jævla bekk. Ja, vi har ikke så mye mer å si. Har dere funnet alle postene? Ja, tror jeg.